Ja, i dag det torsdag 5. desember, og jeg ute på en liten kjøretur, skal på et lite styremøte, eller et stort styremøte. Og så ser jeg at det henger fortsatt perlemorskyer over Stjørdal. Det er litt kult, skal vi se. Vi får til å snu skjermen nå. Der. Der. Så, prøv å zoome inn litt igjen, og så ser dere, der henger de perlemorskyene. Der er det minus 85 kuldegrader. Da får vi de her polarskyene type 2. Høyt oppi. Se her, nå skifter de farge mens jeg står og ser. Det er ikke så lett for deg å se det, men jeg ser det mens jeg står her nå. At de øker på og skifter litt farge og karakter. Veldig flott å se. Så, folkens, kort video i dag, men følg med, se opp, få med deg perlemorskyene. Fantastisk fenomen som du bør få med deg, og som du bør prøve å ta bilder av. De er litt vanskelig å ta bilder av, men gjør et forsøk, prøv litt forskjellig. Og send det gjerne inn til Laffens astronomiske opplevelser etterpå. Det er vakkert altså. Ok, ha en fin dag!